Kjære venner, det utrolig hyggelig å bli invitert hit nå i kveld til å snakke om mitt forhold til Israel, hvorfor jeg Israel-venn, og også hvorfor jeg medlem av MIF. Og det noe som virkelig upopulært i Norge, så det å stå oppreist og si at du Israel-venn. Det helt sikker på mange av dere har merket når dere ute og prater med mennesker på gata, med venner, med familie, så jeg helt sikker på at mange rynker på nesen når man sier at man Israel-venn. Og det blir litt som min partileder Siv Jensen ofte snakker om Fremskrittspartiets velgere. Hun mener at det de tøffeste velgerne i Norge på grunn av mye latterliggjøring. Og akkurat det samme mener jeg man kan si om Israel-venner i Norge i dag, at det står stor respekt av dere alle. Og det viktig. Men litt når jeg skal fortelle hvorfor jeg Israel-venn, så tenkte jeg å starte litt med mitt forhold til Israel, min forhistorie. Da jeg var 6 år gammel, så reiste hele min familie på rundreise i Israel. Jeg var som sagt bare 6 år gammel, men jeg husker turen veldig godt. Den skapte sterkt inntrykk på meg. Det startet med, dette var i 1989-1990, det var en periode med mange flykapringer, som jeg tror mange her husker. Jeg tror også mange husker at PLO og også Yasser Arafat stod bak mange av flykapringene som hadde skjedd. Og som liten gutt som så vidt hadde hørt litt om dette, så gjorde det selvfølgelig noe med meg. Selvfølgelig var jeg nervøs da for å fly. Jeg husker da vi landet på Ben Gurion flyplassen. Det første som møtte meg var israelsk politi med maskingevær. Noe jeg aldri hadde sett før. Det gjorde selvfølgelig en liten gutt nervøs. Men så kom vi inn i landet og så et frodig, fantastisk land. Hyggelige mennesker. Og selv om jeg bare var 6 år, så merket jeg mye. Det var som å være i en historiebok, husker jeg godt. Men jeg husker også at vi skulle til Betlehem, som kanskje var det jeg visste mest om av Israel. Det hadde jeg lært på søndagsskolen. Men jeg husker at vi var på vei til Betlehem, så stoppet guiden bilen. For da var det ungdom som kastet sten mot turister, så vi måtte snu. Og selvfølgelig, det skaper jo nysgjerrighet også hos en liten gutt. Hvorfor det sånn? Selv om man også var redd. Så i voksen alder så var jeg heldig og fikk en ny tur rundt Israel i påsken 2009. Jeg husker vi reiste rundt med buss overalt i det bittelille landet det faktisk er. Jeg husker vi sto på Golanhøyden. Vi så bosettingen og landsbyen som ligger på nedsiden på foten av Golanhøyden. Og når man står der, og i hvert fall står på toppen, og ser ned på landsbyen, eller du kan se motsatt retning, så ser du Syria. Da trenger du ikke være militær for å forstå den sikkerhetsutfordringen det har for det bittelille landet. Om Syria skulle fått igjen kontrollen over Golanhøyden, og dermed hatt fritt mulighet til å skyte raketter og annen terror inn mot Israel. Men jeg husker vi dro videre til en liten, koselig by som heter Ariel. Sikkert noen som kjenner Ariel. Og jeg husker da vi sjekket inn på hotellet, så ser man lobbyen så vidt der. Og det jeg la merke til i de fine flisene på lobbyen, det var at flere av flisene var sprukket opp, og det var mange hull i flisene. Grunnen til det var at i akkurat den lobbyen, 5 år tidligere var det vel, så var det en selvmordsbomber som sprang seg selv. Og jeg husker vi skulle feire påskeaften på det hotellet, og da var det mange israelske familier også, som feiret da påsken på hotellet. Og jeg husker det gjorde umåtelig stort inntrykk på meg, da jeg så en mor som leide sine 2 barn, som hadde en pistol eller et gevær eller hengende rundt seg. Det gjør deg noe til å tenke når du ser en mor som da skal passe sine barn, sørge for barnas sikkerhet.
Det jo akkurat samme som i Norge. I Norge bekymrer vi oss for barna om de skal gå over veien. Vi redde for at de skal bli påkjørt. Mens her så var det da snakk om mor som på grunn av sikkerheten til seg og sine barn ønsket da, eller måtte da, bevepne seg for å kunne føle seg trygg. Så møtte jeg, det blir litt mørkt, men denne heders mannen her, for på utsiden av hotellet var det også en bensinstasjon. Jeg husker dessverre ikke navnet på han. Det var en bensinstasjon. Og den mannen her avverget med sin egen kropp en terrorreaksjon for kun 3 år før jeg var der. Da var det flere israelske soldater som sto på bensinstasjonen, og de fylte drivstoff. Det kom en person full fart løpende mot disse israelske soldatene. Han skjønte tegninga, hoppet slang seg oppå mannen i det sekundene bomben gikk av. Han overlevde utrolig nok, en hedersmann. Men jeg husker videre da vi dro som sagt videre, da vi skulle inn til Judea Samaria, eller Vestbredden, eller alt etter hva man kaller det, så husker jeg vi måtte bytte buss. Så spurte jeg, hvorfor må vi bytte buss? Hvorfor kan vi ikke ha den samme bussen vi har hatt på hele turen ellers? Nei, for vi må ha en skolebuss. Ok, hvorfor må vi ha en skolebuss? Nei, for det de som er skuddsikre. Og da tenker jeg litt, hvis jeg hadde måttet sende mine barn med skolebussen hver eneste dag, og de måtte da være skuddsikre busser, hva gjør det med deg som menneske? Hva gjør det med deg som forelder? Gjør det at du kanskje er ekstremt opptatt av å sørge for sikkerheten til dine barn? Bare det at noen mennesker vil se på barn som skal på skolen som et mål, som et terrormål. Det er helt absurd og helt utenfor den tankegangen vi egentlig kan forstå, men som mange israelere lever med daglig. Jeg husker så vi dro videre til Jerusalem. Hadde fantastiske dager i Jerusalem. Så skulle vi en liten tur til Betlehem, som ligger en kort biltur på utsiden. Det første jeg husker var da vi kom til den såkalte muren, som mange kaller det, som i praksis er et gjerde i store deler, så er det noen små områder som er mur. Husker jeg at vi måtte bytte sjåfør. Så spurte jeg hvorfor, så pekte han på et skilt. Der sto det israelere, ingen adgang, da man skulle inn da til Betlehem. Vi måtte bytte sjåfør, og bytte da til en såkalt palestinsk sjåfør, og fikk kommet inn i Betlehem og fødselskirken før vi dro tilbake. Her et litt fint bilde. Mener du skal det på, er det toppen av Oljeberget? Ja, det er det. Men så husker jeg som sagt mer da vi dro til Gamlebyen. Å være i Gamlebyen i Jerusalem er som å være i en historiebok, virkelig. Så, som flere av dere som har vært i Israel tidligere, kjenner man muligens til Jaffa Gate, ene inngangen til Gamlebyen. Og dette var som sagt i påsken, og påsken da er sikkerheten i høysetet. For i og rundt Gamlebyen har det de siste 30 årene enten vært drap eller skyting i eller rundt Gamlebyen fra terrorister. Men jeg husker vi gikk da mot Jaffa Gate, skulle inn, og så ser vi 4 eller 5 busser som kommer. Ut av bussen kommer det da 100 personer og masse TV-kameraer. De begynte å gå veldig fort inn mot Jaffa Gate på en provoserende måte når det kommer da 4-5 busser, og de skifler da alle menneskene fort ut mot vaktene. Hva gjorde da israelske vaktene? De stengte Jaffa Gate, så de skulle få kontroll over situasjonen. Personene, de skrek og hylte. Men etter et kvarter så jeg at de gikk tilbake i bussen igjen og kjørte av gårde. Tenkte jeg, ja, det var jo rart. Frem til jeg gikk inn på vg.no, eller da jeg kom hjem igjen og så på Dagsrevyen fra NRK. Da var det en reportasje som viste hvor slemme israelerne her var, som blokkerte for muslimer og palestinere som skulle opp og be. Men de nevnte selvfølgelig ikke at grunnen
var at her kom det 4-5 busslass med demonstranter og fremprovoserte dette. Men sånn jo norsk media. Men så litt videre, hvorfor jeg da med bakgrunn I dette, hvorfor jeg Israel-venn? Jeg mener I utgangspunktet at jeg vil ikke begrunne min støtte til Israel religiøst, men jeg kommer til å begrunne det historisk, demokratisk, realpolitisk og ut fra et sikkerhetsperspektiv. Først, hvorfor jeg mener at man ikke bør bruke en religiøs begrunnelse, men man bør alltid ha historien og religionen I bakhodet. Jeg personlig tror at jødene Guds utvalgte folk. Men igjen så jeg også samtidig klar på at jeg som politiker kan ikke argumentere med religion skal styre politikk. Jeg mener man bør ha en utgangspunkt sekulær begrunnelse. Men så litt historisk. Noen snakker om at jødene fikk Israel I 48. Det jo feil. Jødene fikk det tilbake, sier jeg. For man vet at det har jo vært jøder I området fra hvert fall 1812 før Kristus med Abraham. Muligens før også, kommer litt an på hvordan du regner på det. Så det jo hevet over enhver tvil historisk at jøder har vært I dette området lenge. Så det helt riktig at før, eller hvis du tar på slutten av 1800, starten av 1900-tallet, at det var få jøder igjen. Men det helt andre grunner hvis man ser på historien. Hvor mange ganger har ikke jødene blitt fordrevet? Ikke bare fra Israel, men de har blitt fordrevet fra store, eller egentlig hele verden. Man, hvis du går inn og ser på antall jøder I muslimske land, så det ganske interessante tall å se hvor mange det var for 100 år siden kontra hvor mange det nå. Og vi har jo ikke minst I Europa det verst, mest ekstreme og absurde med holocaust, som viser, og også moderne tid, viser jo at jøder selv I dag ikke kan føle seg trygge selv I de mest utviklede og såkalt trygge land som Danmark og Frankrike. Selv I Oslo. Jeg husker veldig godt demonstrasjonene som var spesielt 2009 mot Israels forsvarskrig I Gaza. Husker jeg med Israel for fred var det vel, arrangerte en støttedemonstrasjon til Israel og det jødiske folk. Og jeg husker veldig godt hvordan den demonstrasjonen utartet seg. Hvilke slagord som ble ropt I gatene. Hvordan mennesker som gikk med et israelsk flagg ble møtt. Men jeg mener det bedre å argumentere for støtten til Israel, demokratisk. Det ene at, som helt åpenbart, Israel det eneste demokratiet I Midtøsten. Det finnes ingen andre reelle demokratier I Midtøsten. Israel også et land som virkelig har minoritetsrettigheter. Som virkelig sørger for at den palestinske minoriteten I Israel virkelig har beskyttelse. Israel et land som har fullstendig religionsfrihet. Som sørger for at mennesker som, om de kristne, eller om de muslimer, eller om de jøder, så har de full religionsfrihet. De har også en rettsstat. Som heller ikke redd for å dømme mot staten. Vi har flere eksempler på at såkalt palestinere går til sak mot staten Israel. Og så kommer den I domstolene. Og så dømmer domstolene da til da minoritetenes fordel. Og det viser for meg at Israel virkelig en rettsstat. Et demokrati. Og det noe vi ikke skal undervurdere. Og spesielt ikke I den regionen. Så litt om realpolitikk eller sikkerhetsperspektiv. Det henger sammen med. Noen snakker om at det så at nå det på tide at jødene må stoppe okkupasjonen av arabisk land. Og så synes jeg dette kartet
illustrerer dette ganske tydelig. Og når man også snakker om sikkerhetsperspektivet, hva slags land i utgangspunktet? Ja, noen har skrytt av Tyrkia tidligere. Tyrkia har i utgangspunktet vært et relativt sekulært land, har også hatt et relativt godt forhold til Israel, før Erdogan tok over og sakte men sikkert islamiserer landet. Men så har du Syria, Irak, Jordan, Saudi-Arabia, Jemen, Sudan, Egypt, Libya. Det er litt av noen naboer å ha. Så ser du den bitte lille flekken som knapt synes. Det er altså det den skremmende krigsmaskinen Israel da har okkupert og tatt. Så det lille landet der, den lille flekken, som også da jødene fikk landet tilbake i 48, i all hovedsak var ørken og ikke dyrkbar mark. Så var jødene dyktig, hardt arbeid, og klarte faktisk å bygge opp det landet, som egentlig ikke hadde noen naturgitte forutsetninger, til å bli en grønn oase og et fantastisk land med godt utdanningssystem, med mye innovasjon. Men det lille landet har jo aldri fått vært i fred. Ramset opp noen kriger, den første arabiske krigen, 48-49, Suezkrisen, seksdagerskrigen, utmattelseskrigen, Jom Kippur-krigen, første Libanon-krig, andre Libanon-krig, og så videre. Men hva har alle disse krigene til felles? Ja, én ting til felles. Alle var forsvarskriger. Israel ble angrepet gang på gang på gang. Og så snakker man om hvor brutale det bitte lille landet er. Tenk selv hvis Norge hadde vært i så mange kriger siden 48. Og da har jeg ikke tatt med alle terroraksjonene. Alle terroraksjonene som har blitt avdekket. Hvordan hadde vi reagert selv her i Norge? Jeg er ganske sikker på at hadde vi opplevd den trusselen Israel står overfor. Og så må man huske at Israel står jo ikke bare overfor en trussel om en terroraksjon. Israel står overfor en trussel om total utslettelse. Enkeltadresse naboer har det som uttalt mål. Og så er det interessant å se på norsk media. Nå når det var valgkamp i Israel. Jeg kan lite om partipolitikk i Israel. Jeg tar ikke stilling til, eller jeg kan for lite egentlig til å kunne uttale meg. Men det som er interessant er den demoniseringen man ser av Israel generelt. Når man hører på NRK, så skulle man jo tro at i Israel så er det så mange fattige, på grunn av de bruker alle pengene på krig. Og fattigdommen øker, og det er så forferdelig å bo der for så mange. FN, er det vel, har Human Development Index. Israel er renket som det 19. beste landet. Foran Frankrike, Finland og så videre. Men NRK selvfølgelig, de snakker bare om hvor mange fattige og hvor ille det er internt i Israel, i tillegg til hvor slemme de er mot palestinerne. Men så kan du se på det såkalte Palestina. De er faktisk på 107. plass. Ifølge FN er de høyt i gruppen Medium Human Development. Interessant. Det er jo ikke det inntrykket du får når du leser norske medier. Da får du inntrykk av at i det såkalte Palestina så er det så forferdelig, og alle har det ille. Det stemmer ikke. Men ja, det finnes mennesker på begge sider av konflikten som virkelig lider under konflikten. Det er mennesker i Gaza som virkelig lider. Men hvor ligger hovedansvaret for at de lider? Det ligger jo under blant annet Hamas, som er skyld i det. Men det er mennesker som lider, og det er mennesker som trenger hjelp, uavhengig om de er israelere eller om de er såkalte palestinere. Så snakker man om hva skal til for å få fred. Men hva er egentlig alternativet til den jødiske befolkningen? Ja, noen snakker om at alle såkalte flyktninger. Det er viktig å huske litt forhistorien til de såkalte flyktningene.
Men ja, jeg innrømmer at det et stort problem I dag. Nå har du etterkommere, etterkommere, etterkommere. Så det et stort problem, som man må finne en løsning på. Men jeg tror noe noe historien har vist oss, det at jødene kan ikke være I mindre tall under i en muslimsk stat. Det har vist seg helt tydelig. Det har historien vist oss gang på gang på gang. Så vi avhengig av at jødene har en jødisk stat. Så noen som snakker om den berømmelige jevnbyrdigheten. Viser til hvor mange israelere som har blitt drept I forskjellige angrep. Kontra antall døde I Gaza. For det første et menneskeliv like mye verdt. Uansett. Men det hadde ikke vært noe problem for Israel å skapt full jevnbyrdighet. De kunne bare skrudde av rakettskjoldet. Så kunne de bare latt alle rakettene komme inn. Da hadde du fått jevnbyrdighet. Men det jo ikke sånn man opererer. Israel sørger for å beskytte seg og sitt land. Ta bare første halvår 2014. Ble det skutt inn 181 raketter og 16 granater inn I det bitte lille landet. Tenk om svenskene hadde gjort det mot oss. Hvordan hadde vi reagert? Hvis vi da hadde prøvd å stoppe svenskene. Jeg tror ikke verdenssamfunnet da hadde reagert på samme måten. Men det handler om at man har dessverre en demonisering av Israel. Men også en demonisering av jødene. Det en stor antisemitisme I verden. Vi vet den enorm I den muslimske delen av verden. Men den også stor I Norge. Og jeg tror ikke nødvendigvis at alle, for å si det sånn, som det skal være fullt lovlig å være kritisk til Israel uten at man antisemitt. Jeg vil ikke forsvare alt Israel gjør. På lik linje med jeg forsvarer ikke at noen demokrati, eller som alt enhver regjering I et demokrati gjør. Men jeg forsvarer Israels rett til å eksistere, og til å forsvare seg. For Israel et demokrati. Det det innbyggerne I Israel som skal velge de politikerne og den styringen de ønsker. Det ikke jeg noe med I det hele tatt. Men å forsvare deres rett til å eksistere og til å forsvare seg, den vil jeg aldri gi meg på. Så mye fokus av Gaza, det okkuperte Gaza som NRK kaller det. Tydeligvis ikke fått med seg at Ariel Sharon, til tross for sterke protester, tok et meget upopulært grep, vil jeg si, I stor del av Israel, da han trakk ut bosetningene I 2005. Det gjorde han I bytte mot fred. Hva skjedde? Man fikk Hamas. Noen snakker om at Hamas ble demokratisk valgt. Ja, du kan stille spørsmål ved det også. Men greit, de vant et valg. Hvis du skal se bort fra en god del valgfusk og dra på motstandere og journalister som ikke fikk lov til å skrive det de ville. Da kan du stille spørsmål om det et reelt valg, men de vant et valg. Men har det vært noen valg siden I Gaza? Nei, det nekter Hamas. Allikevel så snakker vestlige politikere og medier om at Hamas demokratisk valgt. Det sludder. Hamas en regnspikka terrororganisasjon som nekter innbyggerne sine rettigheter, som nekter innbyggerne sine fred. Men så, som jeg sier, selv om så Hamas hadde blitt demokratisk valgt, hadde det gjort så mye annerledes? Nei, for jeg faktisk en politiker som mener at noen rettigheter som viktige, som over demokratiet også. Det handler om religionsfriheten, mener jeg fundamental, ytringsfriheten, retten til at ikke det styrende partiet skal kunne gjøre alt de vil, gå utover sivile rettigheter, gå utover rettigheter til at alle mennesker unike, skal ha like rettigheter. Men hvis man ser litt på Norges forhold til Israel, historisk sett så har jo Norge hatt egentlig et veldig godt forhold til Israel. Spesielt I begynnelsen. Så ser man, mener jeg, at Norges forhold til Israel virkelig begynte å skrante. Da man slapp SV inn I regjering. Og Arbeiderpartiet, mener jeg, ble mer radikalisert. Men også det at
eliten i Norge, som i stor grad består av blant annet media, som også de som danner premissene, klarte å sørge for å vinne den såkalte verdikampen. De vant verdikampen at hvis du var skeptisk til Israel og for palestinere, de forenkelte så mye, da hadde du gode verdier, da hadde du solidaritet, da hadde du omtanke. Mens de som støttet Israel, det var nesten kaldblodige folk som lukket øynene for drap og alt mulig forferdelig. Så har du Kåre Willoch, som flere sikkert har fått med seg at hadde en disputt med fikk så lenge siden. Ja, Kåre Willoch har fått en mani mot Israel. Og det er helt greit, som jeg mener, å være kritisk til Israel. Ja, vi lever i demokrati. Men allikevel, da må du også tåle å høre når du har en mani mot Israel. Men av og til så går den manien hans over til ren antisemitisme, som det gjorde da han uttalte at en amerikansk politiker, stabssjefen til Obama, ikke var egnet på grunn av han var jøde. Tenk om noen hadde byttet ut ordet jøde med muslim. Tenk om noen hadde sagt det. Det hadde vært like forkastelig. Men når det er jøde, er det tydeligvis akseptert å si det. Så prøver han å rette seg med at fordi at man kunne ikke sende en jøde da til å være forhandle frem fred. Nei, men for det første, han skulle jo ikke heller være fredsforhandler. Han skulle være Obamas stabssjef i Det hvite hus. USA hadde en helt annen person oppnevnt som fredsforhandlinger. Så hører man jo masse snakk om boykott. Men hvor ofte hører du snakk om boykott av Saudi-Arabia og Iran og x antall andre regimer? Det hører du jo ikke noe om. Men så er hvert fall jeg veldig glad for at vi fikk en ny regjering med Fremskrittspartiet og Høyre. Og mye av det er blitt gjort i forhold til Israel. Mye gjenstår. Og dessverre er det mye vi ikke kommer til å få gjennomslag for. Men noe av det man har gjort, er at man så at Norges omdømme i Israel, og vice versa, har betydelige utfordringer. Derfor valgte man å virkelig styrke arbeidet i Utenriksdepartementet med å bedre de mellommenneskelige relasjonene og omdømme mellom våre to land. Det gjorde man blant annet da tidligere president Peres var på sitt statsbesøk i Norge for ikke så lenge siden. Da fikk han topp, for å si det sånn, åpenbart. Man skapte mange møtearenaer rundt det. Man har valgt også for å styrke forholdet mellom landene og styrke kultursamarbeidet mellom Israel og Norge. Så er det enkelte kulturinstitusjoner som skal boykotte israelske institusjoner. Det får man ikke gjort noe med. Men den statlige støtten til kultursamarbeid har blitt økt betydelig. Blant annet i større grad gjennom å oversette norsk litteratur til hebraisk og vice versa. Man har valgt å forenkle både eksporten og importen av gass, så den har økt med drøye 21%. Oljefondet har økt sine investeringer betydelig. En tredobling fra 2011. Israel er det landet nå som oljefondet investerer mest i hele Midtøsten og Afrika. Det er bra. Men det er jo ikke noe nødhjelp. Israel trenger jo ikke nødhjelp. Dette er jo Norges egen interesse. For det er et land som er gode på innovasjon og næring, så er det jo virkelig Israel. Så fikk vi også inn i regjeringserklæringen at man skulle ha en balansert holdning til konflikten. Og bare det er en ganske vesentlig endring fra tidligere. Så handler det om at Norge er jo en betydelig bidragsyter økonomisk til diverse organisasjoner og til de palestinske myndighetene. Men så vet man blant annet takk være MIF har avdekket en eksempel på hvordan de midlene har blitt misbrukt, med skolebøker som er mildt sagt graverende overfor jøder, som oppfordrer til drap på jøder, som forherliger selvmordsbombing. Den type ting har man nå strammet inn kontrollen betydelig på.
Og jeg fikk I dag beskjed at nå skal ikke Norge finansiere noen bøker som skal, som man gjorde tidligere. Så jeg har en utfordring tilbake da til MIF, at hvis dere finner eksempler på det, om det skolebøker, barneteve, you name it, gi meg beskjed, så skal jeg ta det direkte opp med UD. Men det jo ingen hemmelighet heller at dette en mindretalsregjering, og Fremskrittspartiet og Høyre også uenig, eller delvis uenig i Midtøsten-politikken. Fremskrittspartiet har I sitt partiprogram følgende setninger om Israel. Fremskrittspartiet mener det viktig å bygge allianser med likesinnede land og støtte opp om demokratiske staters rett til å forsvare seg mot terrorisme og trusler fra naboland. Vi støtter det jødiske folks rett til et nasjonalt hjemland I Israel. Staten Israel anerkjennes som suveren og demokratisk stat med rett til å beskytte sine innbyggere mot eksterne, eksistensielle trusler. Og hva vil Fremskrittspartiet gjøre? Vi kommer til å fortsette å kjempe via regjeringen. Men vi kommer også til å være en tydelig stemme I den offentlige debatten. Vi har vært det tidligere. Jeg husker selv, jeg var veldig stolt I 2009, da Siv Jensen var den eneste partilederen som våget å holde appell på Løvebakken da det stormet som verst. Jeg vet hva det kostet Siv Jensen personlig, men hun valgte å stå opp, og Fremskrittspartiet kommer til å fortsette å stå opp for Israel. Selv om jeg sa man ikke skal blande religion inn I det, så det umulig å holde det helt adskilt. Vi skal være klare på å bekjempe antisemitismen til de ytterst få jødene som finnes I Norge. Det vel en 2000 jøder, og mange av de skjuler at de jøder. Vi skal fortsette å styrke samarbeidet med Midtøstens eneste demokrati. Vi vil fortsette å jobbe for å... Det helt absurd å si at vi skal flytte Norges ambassade til landets hovedstad. Jeg synes det veldig spesielt at det skal være veldig kontroversielt. At en ambassade ligger I landets hovedstad, det en selvfølge I alle andre land. Men tydeligvis ikke når det gjelder Israel. Der vi klare, og vi gir oss ikke før vi har nådd det. Men så hva tror jeg da fremtiden Jeg tror det ene som det helt umiddelbare som har skjedd på kort sikt, Hamas, hellig krig og alle deres liksinnede, de må avvepnes totalt. Og det betyr også, når du skal avvepne totalt, at du også, når jeg sier med deres likesinnede, du må også se på PLO. PLO mener jeg, eller hvis man ser på historien til PLO med Yasser Arafat, det noe den mannen burde fått en pris I, det antall terroraksjoner? Han burde I hvert fall ikke fått fredsprisen. For den mannen fortjente I høyeste grad ikke fredsprisen. Det kan ikke være sånn at når du står bak masse terroraksjoner, drap, og så sier du at nå skal jeg stoppe med det, at da skal du få en fredspris. Det gjorde han ikke. Mange skryter av Mahmoud Abbas. Jeg vil anbefale de som interessert I Abbas å gå inn og se hva han skrev sin masteroppgave eller doktoravhandling da han studerte I Kairo. Ganske graverende. Norsk media tror jeg ikke har skrevet det. Jeg vil anta at MIF har noen artikler om det på sin nettside. Ganske graverende om jøder. Vi vet også hvordan PLO med å finansiere terror. Men samtidig så tror jeg jo at PLO kan være en del av løsningen. Men det betinger, mener jeg, en total også etter hvert avvepning av PLO, frem til de har vist at de kan styre. Det mener jeg viktig. Når vi har fått på plass det, og skal det kunne videreføres, når jeg viste kartet med nabolandene til Israel, så jo dette land som pøser inn våpen. Så vi må ha en grensekontroll. Noen snakker om at det en blokkade, at Israel blokkerer Gaza. Ja, Israel har en streng grensekontroll. USA har en streng grensekontroll hvis du kommer fra Meksiko. Men ingen sier at USA har en blokkade av Meksiko. Og ingen nevner det at, eller nesten ingen I hvert fall, nevner det at Egypt gjør akkurat det samme. For de ser også på denne trusselen fra Gaza-stripen. Men så vi må få kontroll på grensene til det som skal være de da palestinske områdene. Og da må det være en god kontroll av det.
De såkalt palestinske myndighetene må anerkjenne Israel som jødenes nasjonalstat. Og vi må sikre Israel grenser som mulig å forsvare. Så tror jeg også Israel må være noe pragmatiske. Men det tror jeg Israel, eller det har Israel historisk sett vist seg å være. Så tror jeg da på lang sikt, så tror jeg at en eller annen form for tostatsløsning den eneste muligheten å skape fred. Men skal du ha tostatsløsning, så betinger det alle de andre her med at Hamas og co. må totalt avvepnes. PLO bør også i stor grad i hvert fall avvepnes. Grensene må sikres. Israels grenser må være trygge. Man må finne en løsning på flyktningproblemet. Men da får jagga meg også de landene disse flyktningene reelt sett kommer fra. Begynne å ta litt ansvar her. Men så litt hvorfor alltid jeg blir medlem av MIF. Blir også utfordret på å si noen ord om. Som sagt, etter jeg har selv vært i Israel, etter jeg har prøvd å lese meg opp på det, så blir jeg tydeligere og mer sikker på meg selv at jeg virkelig har lyst til å stå opp for Israel. Jeg er også en kontroversiell politiker. Men jeg er også en person som ble med i politikken og brenner for politikken, ikke for å bli godt likt av alle. Da kunne jeg vært med i mange av de andre partiene, mener jeg. Der ikke det noe særlig forskjell om du i Arbeiderpartiet, eller Høyre, eller Venstre, eller Kristelig Folkeparti. Jeg med i politikken fordi jeg har tro på noe. Jeg har tro på at det går an å forandre samfunnet og verden til noe bedre. Bevare alt det gode, men fornye og forbedre. Jeg ble politiker fordi jeg hadde lyst til å stå opp for de verdiene jeg virkelig brenner for. Uavhengig om de verdiene eller holdningene av og til upopulære. Og jeg har ofte brukt MIF som faktaskilde. Og noen ganger har jeg gått inn og prøvd å sjekke om MIF så etterrettelig som de selv sier. Og jeg er enda til gode å ta MIF på faktafeil. Og jeg synes MIF, med Konrad og Bengt og flere, tøffe. Som står opp og jobber frivillig, mange mennesker, dag ut og dag inn, med å innhente fakta og bidra til å spre den faktaen ut. Til tross for latterliggjøring, hets og trusler, så velger MIF å stå oppreist for det de tror på, stå oppreist for det jødiske folk, stå oppreist for Israel. Jeg hadde også lyst til å melde meg inn i MIF for å vise alle innbyggerne i Norge den tause majoritet, tør jeg påstå. Ser faktisk mange av de utfordringene Israel og jødene lever under. Men det en elite som jeg ofte snakker om, bestående av media, akademia, forstå seg på det, mange politikere, som har klart å skape et inntrykk at de som støtter Israel, de de slemme og de onde. Men hvis du støtter den andre siden, da du solidarisk, da du hjertevarm. Jeg uenig i det, så hadde jeg lyst til å stå opp sammen med alle de som støtter Israel. For det noe jødene trenger, det noe Israel trenger, så det venner som tør stå rakrygget, tør stå oppreist. Vi skal selvfølgelig kritisere Israel de gangene de gjør noe dumt, og det gjør de. På lik linje med alle land i hele verden gjør man dumme ting, men det at Israel skal ha sin soleklare rett til å være en jødisk nasjonalstat, til å være en frihavn, eneste trygge havnen for jøder, med klare, definerte grenser, der jødene og Israel skal kunne forsvare seg selv mot de naboene som ønsker å utslette dem. Den kampen vil jeg aldri gi meg før vi har nådd, og da jeg veldig glad for at jeg har med MIF og alle dere. Tusen takk for meg. Nepal og Nederland.